morgen og velkommen til Fafo-frokost. Frokostseminar med rapportlansering av denne rapporten som heter Passe inn og passe til. Oppfølging og mestring blant nyansatte arbeidstakere. Skrevet av Fafo-forskerne Jon Rokstad og Erika Brånen Sterri. Dette med oppfølging av nyansatte, det et tema som det forsket nok så lite på, til tross for at det jo ganske stor konsensus om at den første tiden i jobb viktig for hvordan det går videre. Denne rapporten, det en videreføring av et prosjekt om rekruttering, hvor vi fulgte hele rekrutteringsprosessen fra jobbene ble lyst ut og fram til ansettelse. Observerte jobbintervjuer og snakket med både jobbsøkerne og arbeidsgiverne i etterkant, og det ga jo et unikt innblikk nettopp i arbeidsgivernes vurderinger av dette med å passe inn og passe til. Og det har jo da dette prosjektet gitt da en helt spesiell mulighet til å følge opp det og se hvordan gikk det så med disse personene som ble vurdert å både passe inn og passe til. Begge disse prosjektene de finansiert av NAV-fondet Farve, og det at NAV interessert i å finansiere dette, det antar jeg reflekterer en forståelse av at det å bli inkludert i arbeidslivet, det handler jo ikke bare om å klare å få seg en jobb, det handler i like stor grad om å klare å beholde den jobben som man har fått. Og det mye forskning på inkludering i arbeidslivet som fokuserer mye på kjennetegn ved individene. Hva det egentlig ved individene som gjør at man lykkes eller ikke lykkes? I dette prosjektet så det jo i større grad strukturene som fokus. Hva det egentlig ved arbeidsplassen, ved det sosiale miljøet, ved kollegene og ikke minst med ledelsen, hvordan man driver ledelse som har betydning for hvordan det går med de nyansatte? Og til å belyse dette, så skal vi da først få rapporten presentert av forfatterne, og etterpå så har vi kommentarer fra tre svært kompetente kommentatorer. Det Elin Ørjasæter, som førstelektor på Markedshøgskolen, og tidligere headhunter og ivrig samfunnsdebattant. Så har vi Tian Søreig, som professor ved Institutt for sosiologi og samfunnsgeografi, og har forsket mye på arbeidsliv og ledelse, blant annet. Og siste kommentator Mathilde von Sydow, som daglig leder ved Jobbex karrieresenter. Så da starter jeg med å gi ordet til forfatterne. Vær så god. Alle har vært nyansatte, eller de fleste har vært nyansatte på et eller annet tidspunkt, og kjent på det ubehaget ved å ikke helt vite egentlig noen ting. Man har ikke orientert seg ennå. Man vet ikke hvem man kan sitte med i lunsjen, hvem man kan stille spørsmål til, hva man absolutt ikke kan stille spørsmål om. Og alle de forventningene som ble skapt under ansettelsesprosessen settes på prøve i den første tiden i et nytt arbeidsforhold. Og det denne overgangen mellom å være arbeidssøker til å bli en arbeidstaker som vi skal snakke om i dag. Men for å gi litt kontekst, som Duve nevnte, så dette prosjektet en videreføring av en studie vi gjorde av jobbintervjuet. Og der var vi interessert i nettopp hvordan arbeidsgivere finner den som de antar vil passe inn i virksomheten og passe til jobben. Og noe vi visste fra før, men som likevel fortsatte å overraske oss litt, hvor utrolig mye tid og ressurser som arbeidsgivere legger ned i å finne den rette. Og det selvfølgelig viktig. Det viktig å få rett person på rett plass og finne den personen du ønsker inn i virksomheten. Men alt det arbeidet litt bortkastet om man ikke klarer å holde på dem, om de forsvinner ut av virksomheten, eller om man ikke gir det et utgangspunkt til å faktisk kunne fungere da, i den jobben de går inn i. Og de tingene avgjøres i nyansattfasen.
Og det vi da har gjort at vi har fulgt, i stedet for å kutte kontakten med disse arbeidsgiverne etter at jobben ble besatt, så har vi fulgt begge partene videre, arbeidsgiver og arbeidssøkere, inn i de nye arbeidsforholdene. Og det det vi skal fortelle om nå. I tillegg har vi rekruttert 15 nye arbeidstakere for å få litt spredning i hvordan type jobber og virksomheter de skal gå inn i. Sånn. Og spørsmålene vi stiller, som vi vil få svar på her, hva det som hemmer og fremmer en vellykka start i en ny jobb? Hva det som kreves? Hvilke betingelser det som må være til stede for at denne overgangen blir god? Og da det noen utfordringer. Man kan tenke seg at det handler litt om utvelgelsen, altså jobbintervjuet. Hva det noe der man kan gjøre for å få folk til å gå rett over, skli rett inn på arbeidsplassen? Handler det om mottagelsen, hvordan nyansatte blir mottatt? Eller det rett og slett noe ved tiden som nyansatt som litt vond og vanskelig, men det vil gå over etter hvert, og man vil tilpasse seg? Og da det også et spørsmål om ansvar her. Hvem det som skal ta ansvar for de nyansatte? Det nyansatte selv som må jobbe litt for å få til å mestre en ny situasjon, eller det virksomhetene som må ta ansvar? Så kan man jo spørre hvorfor det her var viktig. Denne tematikken utfordrer litt en antakelse om at ansettelsen over når arbeidsgiver og arbeidstaker koblet. Vi vet at det oppstår en del friksjon ganske raskt etter at en ansettelse blitt gjort. Og spesielt da de tre første månedene veldig kritiske for hvordan det går videre. Og vi kan jo høre først og sist fra en av våre nyansatte, som forteller litt om hvordan hennes første tid var på jobben. Jeg har blitt selvdreven på en del ting, men det har jo vært dager jeg har kommet på jobb og ikke ant hva jeg skal gjøre. Altså satt meg ned og sa hva? Hva mine arbeidsoppgaver i dag? Og så må jeg bruke en del tid på å finne ut hva jeg bør gjøre, hva kan jeg gjøre, og hva på en måte innenfor mitt mandat. Hva har jeg mandat til å gjøre? Hva det? Kan jeg faktisk ta opp telefonen og ringe den personen, sånn at prosjektet drives videre? Eller det egentlig sjefen sin jobb? Man kan jo kjenne seg litt igjen i denne usikkerheten her, ikke ha helt klarhet i forventningene som på den jobben man i. Men før vi går inn i tiden som nyansatt, så vil vi spole litt tilbake og gå tilbake til det første møtet mellom arbeidsgiverne og arbeidstakerne til jobbintervjuet. Og det skal Jon snakke litt om. Ja, for det er jo egentlig utrolig slående å se disse to prosjektene i sammenheng. Og hvis vi da starter med å spole tilbake til hva jobbintervjuet grunnleggende sett dreier seg om, så det jo litt viktig å se at, skal vi se, det vi opptatt av der, det å prøve å få tak i hvordan arbeidsgiverne tenkte når de skulle velge ut sine kandidater. Vi må da legge vekt på hva kompetanse egentlig for på den ene siden så dreier det seg om noe som kan måles og kan brukes til å sammenligne, og det den formelle kompetansen, men den vi så som var utrolig viktig, det jo hele den uformelle kompetansen, altså dette at arbeidsgiverne ikke bare gjør det, men også opplever å ha en stor grad av frihet, de facto frihet, til å legge vekt på det de og vi alle refererer til som personlig egnethet. Og personlig egnethet, som vi fant da, trumfer i siste runde den formelle kompetansen i mange tilfeller. Altså, det viktigere å oppleve at man passer inn i arbeidsmiljøet enn hva man faktisk bærer av, hvilken kompetanse det er. Det fascinerende jo sånn sett hvordan arbeidsgivere ser seg selv som ekstremt menneskekjennere, som kan oversette og tolke signaler fra en ganske underlig sekvens, nemlig jobbintervjuet, som jo i veldig få tilfeller dreier seg om det du skal gjøre etterpå. Skal du jobbe som dataingeniør, skal du jobbe som saksbehandler, kan man si hvor mye reflekterer det å være god i den litt klamme, vanskelig, rare situasjonen. For det minner jo først og fremst om det å stå på en scene. Så man prøver altså å oversette hva det dreier seg, hva man gjør på et intervju, i forhold til hvordan man vil fungere etterpå. Hvem søkeren egentlig, det arbeidsgiverne ofte spør seg om. Hvem den personen bak?
Og det kanskje ikke så dumt spørsmål, men spørsmålet mer om metoden man da bruker spesielt god for å finne ut akkurat det. Så spørsmålet altså å finne en som passer inn. Skal vi se, da skal jeg klikke her. Skal vi høre på en tidligere. En bestemt type vi ute etter, en bestemt type menneske. Man på jakt etter et menneske som sosialt oppegående, ikke sant? Som har passe ydmykhet, som passe frem på, som har en slags autoritet, og som har, ja, som omgjengelig, da. Du merker ganske fort om det folk som veldig, som overreit å snakke med, eller om det folk som veldig bastant og krasse. Man finner jo sånne småting i nyansen, ikke sant? Dette var en arbeidsgiver som sa, og jeg må si at jeg tror en oppsummering kan være at arbeidsgiverne ser i stor grad etter det vi kan kalle for gjennomsnitt pluss. Altså, du skal ta initiativ, men ikke være for pushy. Det denne litt rare mellomkategorien, som ekstremt viktig, og som ofte konnoterer med norsk egalitet. Og det ikke det at man favoriserer det norske, men man favoriserer folk som passer inn med en forståelse av at man tror at vedkommende kan hva det norske Så dette dreier seg i stor grad om kjemi. Det jo ofte som nærmest en date. Man vet ikke helt hva det men man vet når man har det, og så videre. Disse rare, vanskelige tingene å sette ord på, og nesten alt vi snakker om her, litt sånn vondt og vanskelig å snakke om, fordi det litt vondt og vanskelig, fordi det vanskelig å gripe og sette ord på. Det jo veldig fint med alt det vi kan måle, sammenligne, holde opp, vise i grafer. Men det utrolig viktig, nettopp fordi det vanskelig å sette ord på, og vanskelig å gripe, og så sett egentlig av og til vanskelig å begripe også. Så prøver man å finne en ny bestevenn? Ja, ofte kan det se sånn ut. Og jeg må jo si at en av de mest slående tingene kanskje at dette dreier seg om noe systemisk. Tenk for 20 år siden, hva var det mest populære, 30 år siden, mest populære programmet? Det var kvitt eller dobbelt. Hva handlet det om? Jo, det handlet om en person som kunne vanvittig mye om et utrolig sært tema. I beste sendetid, inni et glassbur med øreklokker og med rar musikk, sitter han og bare, hva som skjer? Og så blir de spurt, og så svarer de, og det satt vi og synes var kjempegøy. Og hvordan det i dag? Jo, folk teller ned til, det norske talenter eller idol, eller hva enn som i kveld? Og hva består det av? Middelmådige talenter med gigantiske scener. Og det mest fascinerende i det at dette har jo brettet om seg til arbeidslivet. Nå det annonser, auditions for jobbintervjuer. I stedet for å gi 10 stykker en halvtime, gir man 20 stykker et kvarter. Du må opp og presentere deg som om dette gir en bestemt god måte å forstå hvordan verden skal vi se. Så, det vi da har gjort nå jo å følge dette videre, som Erika sa. Og det som litt sånn fascinerende jo dette, vi skiller da mellom dette å passe til og passe inn. Og dette jo egentlig liksom to strategier for innlemmelse når vi har gått inn og sett på virksomhetene. Den planmessige, den liksom strenge, man har noen helt sånn klare regler, praksiser for hvordan dette skal gjøres. Vi setter opp en helt klar plan. Vi har faddere, mentorer, dator for når det ene og det andre skal gjøre. Så det forutsigbart og lite fleksibelt, men utrolig egalitært og likt. Og den andre, det jo denne langt mer personlige, det nære, og hvor man jobber veldig tett og nært med den enkelte, og som jo selvsagt har sine styrker og sine ulepper. Nettopp det fleksible, det nære, det personlige, jo et god og nær og god, hva skal vi si, en klar kilde til forskjellsbehandling. Og det interessante for oss jo, vi opptatt av hva det dreier seg om å passe inn som nyansatt i form av det å oppleve at man mestrer jobben. Og da vil jo selvsagt denne graden av forutsigbarhet, graden av tilpasning være viktig. La oss høre hva en sier. Nei, det ble ikke sånn. Så tror jeg det litt forskjell på personlighet også. Noen litt mer synlige i arbeidsmiljøet og blir mer inkludert da, enn de som kanskje gjør en vel så god jobb, men litt mer anonyme på morgenmøtet. Så det litt sånn urettferdig. Dette var det en av de vi intervjuet som da sa. Dette litt sånn urettferdig. Så
I stor grad så handler jo dette om hva slags forventningsavklaring. Hva slags forventninger går arbeidsgiverne, møter arbeidsgiverne nyansatte, og hva slags forventninger har faktisk nyansatte til den oppfølgingen de skal få. Det slående er kanskje ikke at man har klare forventninger om man begynner et nytt sted. Det skulle jo bare mangle. Det vi ble slått av er jo at det er så få lite rom for å avklare hvordan de forventningene skal avstemmes I forhold til hverandre. Det gjøres altså forholdsvis lite I hvordan dette skal se ut, hvordan man skal håndtere det, og hva mine forventninger til nye virksomheten, og hva virksomhetens faktiske forventninger til meg. Og dette gjelder jo særlig for midlertidige ansatte, som egentlig sjelden vet om de vil forlengelse eller ikke, og sånn sett svirrer I en usikkerhet. Og ønske om avklaring vil jo gjøre at man tilbyr seg I ekstra stor grad. Problemet blir jo ikke mindre av at både arbeidsgivere og arbeidssøkere har oversolgt seg. For det består jo jobbintervjuet I. Det består jo at arbeidsgiverne, jeg mener, kom igjen, det jo helt fascinerende når vi har sittet inne på masse jobbintervjuer, det jo å se hvor lekkere arbeidsgiverne prøver å gjøre seg. Det framstår jo som en ren drømmebedrift. Og det kan man jo skjønne når vi da snakker med de nyansatte, at det var kanskje ikke fullt så stor drøm når du sitter litt sånn alene på kontoret og venter på at noen skal møte deg. Og arbeidssøkerne har jo I hvert fall oversolgt det. Det jo ikke grenser for hva man kan på et jobbintervju. Så det klart, det mye uinnfredde forventninger som denne første fasen består av. Så hva består det egentlig I å gjøre en god jobb, og hvem det som besitter den makten? Og det klart, det I stor grad hvordan vi enn snur og vender på det, arbeidsgiveren. I hvert fall det arbeidsgiveren som har makten. Men opplevelsen av mestring, det det jo arbeidssøkeren som har. Så må man jo også si, og det synes jeg bare litt sånn, var litt sånn søtt, det jo at veldig mange, jeg snakket om gjennomsnitt pluss, og veldig mange av de arbeidssøkerne, eller nyansatte, som vi da snakket med, de befinner seg I en sånn situasjon hvor det jo deilig å komme inn I en jobb, og det deilig det der å få ansvar da, og oppleve at man viktig og bli sett, ikke sant, alle disse ordene som vi kan. Bli sett. Men jeg må jo ikke få for mye ansvar. Det jo kjempeskummelt. Så det å finne den balansen mellom ansvar, men ikke være ansvarlige, det en hårfin balanse og ganske vanskelig for noen å være å finne fram I. Jeg komfortabel med å leve med usikkerhet og måtte ta avgjørelser, men jeg avhengig av at det skikt bak meg som dekker meg, som har ryggen min og kan svare på de spørsmålene som dukker opp, og som stempler det som godkjent. Det som... Det vi også så på, det var jo at vi hadde et minoritetsfokus. Jeg må jo si at en av de tingene som var veldig slående I forhold til at jeg tidligere har jobbet med et prosjekt hvor vi skulle kartlegge diskriminering og sende ut søknader, da så vi jo bare på respons, altså hvem som ble kalt inn til intervju. Og det vi gjorde I den forrige runden, det var jo å se på fasen fra du har blitt kalt inn til hvem som får faktisk jobben. Og noe av det som slo oss var at veldig mange virksomheter synes å tenke mangfold når de går fra 100 søknader til hvem som blir kalt inn til intervju. Vi kan godt ta inn en ekstra, da har vi tenkt mangfold. Men det jo ikke mangfold I sluttresultat hvis man da krysser av, nå har vi vært mangfold, nå kan vi rapportere til LDO, nå kan vi vise at vi tar dette på alvor, men fra 8 til hvem som faktisk får jobben, så ikke mangfold så viktig. Det var I første runde. Kanskje vi til og med kaller inn en ekstra. Det vi ser her, det jo at I forhold til hvem man da rekrutterte, så det jo slik at språket kommer opp igjen. Det avgjørende I forhold til å få jobb, men det jo opplagt også avgjørende I forhold til å lære seg arbeidsoppgavene. Men også disse mer sånne diffuse, vanskelige tingene av å oppleve at man passer til å faktisk forstå hvordan arbeidsoppgavene skal gjøres, og kanskje det til og med slik. At utviklingen av arbeid I arbeidslivet har gjort at du nok må være mye bedre I norsk nå enn du måtte tidligere. Vi hadde en rapport som ble lansert for en tid tilbake, hvor det dreide seg om det å jobbe være bilmekaniker. Hvor før så jobbet bilmekanikerne helt alene, helt isolert, og nå skal de drive med kundebehandling. Ikke sant? Du får din personlige mekaniker som du skal gå til, og som du møter og som du skal diskutere saken med. Men det likevel fascinerende at mange arbeidsgivere opplever jo at de blir usikre I lederrollen, fordi de usikre på hva de kan spørre om og hvordan de skal håndtere mangfoldet. Jeg ikke norsk, snakker ikke norsk 100%. Da må man kanskje bare forklare litt ekstra. Etterpå hjelper kanskje andre. Men hvis de andre blir for strenge mot meg, da gruer jeg ikke.
Da gidder jeg ikke. Og noe av det dette egentlig viser frem til, det jo at det å passe til å gjøre en jobb kan ikke løsrives fra det å passe inn I virksomheten. Skal høre litt mer om det å passe inn I virksomheten fra Erika. Ja, for som på jobbintervjuet, så både arbeidsgivere og arbeidssøkere ganske opptatt av at det ikke bare skal handle om å kunne de rette tingene. Okay. Men det handler også om at man skal kunne forstå litt de mer sosiale kodene på jobben. Man skal kjenne verdiene som viktige på arbeidsplassen, og man skal kunne klare å interagere med kollegaer på en litt god måte. Og fra arbeidsgiverhold så kan man tenke seg at det to måter å sørge for at folk faktisk vil passe inn, og det ene I utvelgelsen, som Jon snakket litt om, eller man kan gjøre det når folk kommer inn I virksomheten. Og vi et eksempel fra dette med at mangfold ofte forsvinner litt I den siste biten av en ansettelsesprosess. Vi kan jo høre fra en arbeidsgiver som var veldig interessert I utgangspunktet I å få litt ulike folk inn I virksomheten. Men når det kom til det siste, så var det å passe inn desto viktigere. Ja, I forhold til at det en jente, feil. Hun like gammel som feil. Hun kan de samme tingene, feil. Men likevel, ja, liksom. Så de endte altså til slutt med en søker som lignet ganske mye på den eksisterende arbeidsstokken som de hadde I virksomheten. Det å passe inn får ofte bli trumfkortet til slutt når man ansetter. Men noen arbeidsgivere velger å fokusere på dette med at man skal passe inn I selve oppfølgingen, mottagelsen av nyansatte. Det da man kan overføre noen verdier til de nyansatte. Det da man kan gjøre en sånn litt lett form for indoktrinering, da, få folk til å bli lagspillere. Og vi fulgte en arbeidsgiver som nettopp var veldig opptatt av dette, at man trenger å få folk til å forstå tidlig hva som kreves, det man ofte ikke sier eksplisitt, men som blir implisitt, det måtte sies I klartekst til de nyansatte. Vi kan høre hennes resonering. Det veldig mange som trenger å bli dressert I forhold til hva norsk arbeidsliv innebærer. Så jeg gir veldig tydelig informasjon på det I forkant. At for renslighet, uniformsbruk når man skal møte på jobb. At man faktisk må organisere livet sitt med barnepass og andre ting for å kunne... At jobben ikke til for deg, men du til for jobben. Dette kanskje litt sånn ekstremvarianten av forståelsen av at nyansattfasen handler om at de nyansatte skal tilpasse seg virksomheten, at det en sånn enveis tilpassning, og ikke sånn at begge åpner litt opp for hverandre. Og det viser at det kravet om at man skal passe inn kan fungere litt som et slags konformitetspress, da, at du kan være annerledes, men være sånn som vi vil at du skal være. Og en ting at nyansatte skal forstå de etablerte kodene og praksisene som ligger på arbeidsplassen. Hvordan man kler seg og ter seg, hvordan fungerer hierarkiet, det kanskje en flat struktur? Rett og slett, hva det man skal passe inn I? Men som ny så ser man ofte ting litt utenfra, og flere av de nyansatte vi har fulgt syns at det var ting som ikke ga helt mening, eller som de ikke syns var helt ok. Og et gjennomgående funn fra vår studie at nyansatte veldig nølende med å stille spørsmålstegn ved etablert praksis. Man ser litt måten å gjøre det på som en litt fast størrelse, som man må dekode og forstå, og så rette seg til den. Og den frykten for å trå feil, eller å stille spørsmålstegn ved ting som man skulle ta for gitt, ble enda tydeligere for nyansatte I midlertidige stillinger, som hadde en allerede litt mer usikker posisjon I virksomheten. Og en gruppe nyansatte I midlertidige stillinger snakket om nettopp denne utfordringen. Vi kan høre fra de. Jeg skal være her et par måneder til, og jeg gjør bare det jeg blir fortalt, satt litt på spissen. Man kommer ikke med kritikk på jobb. Hvis man lager bråk, så får man ikke videreført vikariat. Og vi som midlertidige, hvis vi lager litt sånn styr eller stress for overordnede, så får vi ikke en god referanse når vi ferdige. Og da jobbmulighetene videre ganske begrenset. Og dette utdraget illustrerer noe litt viktig, nemlig det at man ønsker veldig gjerne å passe inn som ny. Man vil bli godtatt, og man vil være minst mulig til bry.
Det kan også gjøre man liksom fortsatt I prosessen med å søke opptak. Noe som kan bidra til at de nye ikke får så mye plass selv da. Og særlig kanskje folk som har en utrygg stilling fra før. Men nå må vi oppsummere. Vi begynner å gå ut av tid. Det skal Jon få gjøre. Det jo da slik at hvis vi spurte tilbake til hva som var utgangspunktet her, så sa vi noe sånt som det utrolig viktige I denne fasen så krevende fordi den så vanskelig å sette ord på. Og problemet som jeg da sa, sånn sett ikke at det så klare forventninger, men at de så diffuse og at man ikke artikulerer dem og sier dem I forhold til hverandre om man avklarer dem ikke. Det at nyansatte usikre, det ganske åpenbart, men det samtidig slik at det akkurat det vi må klare å lage et system for å håndtere. Altså vi må prøve å ramme inn denne usikkerheten. Hvordan skal så det skje? Det så hektisk da, og alle gjør sitt. Selvfølgelig, folk kikker jo innom og spør om det går bra. Går det greit med deg? Alt fint? Trives du? Men den der sette seg ned, ok, nå tar vi 2 timer og så får vi oversikt. Det skjer ikke. Utfordringene til slutt jo da egentlig, hvordan kan man gripe det litt sånn ugripbare, det diffuse? Hvor mye det av dette som egentlig kan styres? Og hvem det I tilfelle som har ansvaret? Jo, det jo åpenbart at arbeidsgiverne har en viss del av ansvaret for å legge forholdene til rette, men det samtidig ikke så åpenbart hva som blir arbeidstakernes eget ansvar for å fylle det rommet som Så hvor mye skal være transparent, og hvor mye skal være, kan være mer lukket? Slik vi ser det når det dreier seg om forholdet mellom å passe inn og det å passe til, så det jo slik at vi rekrutterer for å passe til å gjøre en jobb, men kanskje det mer slik at det å passe inn en nødvendig forutsetning for å passe til og ikke motsatt. Ok, takk skal dere ha. Tusen takk til Jon og Erika. Da gir jeg ordet rett videre til Elin Ørjasæter. Vær så god. Hvor vil du ha meg? Her fremme ved mikrofonen, for vi har også nett-tv-sending. Ja. Jeg skjønte jo først I dag at for meningen jeg skulle stå på talerstolen, så dette blir ganske kort. Men jeg har et ark med stikkord, og så får jeg prøve å få orden på det. Hvor lenge hadde dere sett for dere at jeg skulle prate? 10 minutter. 10 minutter fint! Det går bra. Jo, jeg var jo av de som var veldig fascinert av denne første rapporten, fordi den satte ord på, du vet, av og til leser du ting hvor du tenker, å ja, det akkurat sånn som det jeg har bare nesten ikke tenkt det selv engang. Og jeg har jo drevet med rekruttering I mange år. Det var en utrolig fascinerende beskrivelse av hva som egentlig avgjør hvem som får jobben. Felles humor, personkjemi, innenfor bransjen av da de som driver med rekruttering, så kan du si at det og nå snakker jeg om da mellomledde headhuntere, som for så vidt ikke dere har hatt med, men som jo en veldig viktig gruppe på alle stillingsnivåer. Og der har du egentlig 2 skoler. Det de headhunterne som sier, også offentlig, at jeg vet med en gang jeg tar kandidaten I hånden om jeg har å gjøre med en god leder. De type headhunterne jo mildest talt uglesett av det jeg vil kalle psykometrifetisjistene. Som da selvfølgelig mener at det eneste som kan avgjøre om du kvalifisert til jobben tester. Og jeg nok mer på den siden selv, og også har skrevet flere ganger at IQ-tester prognostiserer jobbytelse mye bedre enn jobbintervjuet. Og dere beskrev jo dette så utrolig godt. Og jeg har henvist til den rapporten flere ganger I foredrag, og voksne folk som jobber med HR, det sånn, ja, så bra. Og så refererer jeg til den samme rapporten for studentene mine, og de sånn, ja, men personkjemi jo viktig da. Og så prøver vi å sette ord på det. Og hvem det da som kommer og setter ord på det? Jo, det jo faktisk dere selv I rapport nummer 2. Fordi det man på en måte kan argumentere mot psykometrifetisjistene, som jeg på en måte også det jo det at det å passe inn faktisk nødvendig for å passe til.
Og derfor synes jeg denne rapporten jo så, ja den så gripende, nå blir jeg litt grepet da, men jeg synes den veldig, veldig bra, for den setter jo på en måte ord på hvorfor vi likevel fortsetter å rekruttere på felles humor og personkjemi. Og dere skriver selv at forrige rapport hadde et arbeidsgiverperspektiv, mens denne rapporten har et arbeidstakerperspektiv. Jeg opplever det egentlig omvendt, fordi at ved å forklare hvordan arbeidsgiverne tenker i rapport nummer 1, så kommer dere jo indirekte, dere tenker sikkert ikke at det det dere gjør, for dere liksom objektive forskere, men dere kommer jo der egentlig med et voldsomt forsvar for de som ikke har samme humor. De som ikke passer helt inn i alt annet enn det som har med jobben å gjøre. Mens denne rapporten, sett fra arbeidstakerperspektivet, faktisk et forsvar for rasjonale hos de arbeidsgiverne som opptatt av felles humor. Og det synes jeg utrolig interessant. Og det jo også litt sånn sørgelig på en måte, fordi at det viser at i forhold til, for å ta integreringsperspektivet, så går dere jo mye tettere på enn det vi vant til. Dere går mye tettere på, nå synes jeg akkurat det ene kapitlet om integreringsperspektivet, det var vel det jeg fikk minst ut av. Men alt det andre sier noe indirekte om integrering. Altså, hvis jeg ansetter en eller annen junior HR-konsulent, har jeg da samme altså, hvem har jeg samme humor som? Selvfølgelig de som har omtrent samme bakgrunn som meg selv. Og det denne rapporten jo gir en ettertanke på, det at ja, det et rasjonale bak det, og hvordan håndterer vi det? Hva gjør vi med dette? Fordi dette bare superviktig. Du skrur på nyhetene nå hver dag og ser hva kommer innvandringen til å koste Norge og så videre. Og det handler stort sett om en ting, det handler om yrkesaktivitet. Så det å gå så tett på som dere gjør, hva skjer egentlig i hodene våre? Både vi som ansetter og vi som nyansatt, har faktisk, det på integreringsfeltet at det brenner mest. Så sånn sett har jeg jo lyst til at dere fortsetter, for det jo ikke verdens største utvalg, 4 personer, og jeg skulle gjerne sett mye mer forskning på akkurat dette udefinerbare. Det udefinerbare, den usikkerheten, jeg i samme båt som disse folkene? Og jeg ikke sikker på at all verdens programmer, dere jo positive til sånne fadderordninger og sånn. Nå har jeg opplevd ganske mange fadderordninger som ikke funker. Det som funker jo at man har en personkjemi med noen i organisasjonen, så man tenker, denne personen vil meg vel. Og da tør jeg å stille de dumme spørsmålene. Rett og slett, hvem vil meg vel? Så nå har jeg holdt disse foredragene mine, hvor jeg liksom veldig entusiastisk har da sitert rapport nummer 1, og alle testselskapene elsker meg for det, for da får de solgt mer tester. Og nå jeg jo blitt sånn usikker, jeg må ha inn dette andre perspektivet også, og hvordan klarer man å inkorporere det på en positiv måte. Og så må jeg komme litt sånn, det vel jobben min å komme med litt kritikk også, det ikke det? Det ikke det man... Nå pleier ikke jeg innlede i sånne forsamlinger som dette, men det jeg kanskje savner litt, det at dere viser at dere i hvert fall vet at dette et felt innenfor HR-feltet. Der heter det onboarding, og HR Norge har kurs i onboarding, store bedrifter har egne opplegg på onboarding, og det som fascinerer meg litt i norsk sammenheng, det jo hvor lite kontakt det mellom HR-miljøene, type HR Norge og det der sånn amerikansk-inspirerte, psykologisk-orienterte, som noen synes soft HR, andre synes manipulerende, men det i hvert fall en sånn psykologisk tradisjon. Det HR-feltet der, hvor lite kontakt det med det, og arbeidslivssosiologien,
som man treffer her på FAFO. Og jeg synes jo det siste er morsomst, og derfor så leser jeg mye av det som blir utgitt på FAFO. Men akkurat her så tenkte jeg at dere kunne jo liksom latt som dere var litt interessert I alt det som faktisk gjøres av onboarding, og det forskes også masse på onboarding internasjonalt. Så hvis du liksom, men typisk på veldig mye på høy, disse, hva kaller man det, høykompetente jobbene, millennium og generasjon og generasjon Y, og hvis du søker på det en sånn forskerdatabase og onboarding, så får du opp masse greier. Det jeg synes mest spennende, det kanskje de som I utkanten av arbeidsmarkedet. Altså, hvordan onboarder de? Og dere har en veldig nyttig dikotomi ved den type jobber hvor onboardingen består av å følge deg I arbeidsprosessen. Med et eksempel fra et hotell, med rengjøring på et hotell, hvor du blir fulgt I arbeidsprosessen. Det satt opp mot type sånn høykompetente jobber, hvor du rett og slett må finne opp jobben selv. Også fordi hierarkiene ikke tilstedeværende, så her det liksom bare om å gjøre å finne ut av det, og det nærmest en del av det å vise seg kompetent for jobben. Og der tror jeg vi I mange jobber på litt høyere nivåer har veldig mye å lære av ISS og andre selskaper som har ordentlige strukturer for hvordan du onboarder folk, ikke på hva slags personlighet de har, men akkurat hvordan de gjør jobben. Jeg ble jo kastet ut I min første forelesning på Markedshøgskolen uten at det for eksempel var en eldre kollega som hørte på. En så enkel ting kunne man jo tenkt seg for å onboarde. Da jeg begynte I E24, så fikk jeg beskjed om å publisere før ett på et software som jeg aldri hadde sett før I mitt liv. Ikke sant? Det typisk en veldig en situasjon som mange vil kjenne seg igjen I. Lite punkt til sist med det med fargekoder. Kjempefascinerende. Jeg besøkte Marin Harvest I vinter I Fosnavåg. Der går alt på fargekoder og tegninger. Det HMS per tegneserie. Det jo et fascinerende perspektiv fordi det også en global trend. Med nettkommunikasjon, visuelt, også I opplæringssituasjon. Det skulle jeg gjerne også hatt et eget forskningsprosjekt på. Noen forskere som labbet rundt og så på fargekoder, og kanskje noen pedagoger også, som foreslo nye. Så da skal jeg avslutte. Jeg vil jo oppfordre FAFO til når disse utsolgt, kanskje dere har trykket små opplag, så trykker dem I samme publikasjon. Og da tror jeg at dette kunne bli en god pensumlitteratur. Og aller sist da, jeg har nå ansvar for studenter. Jeg følger de som gikk ut I fjor, mange sliter med å få jobb. Og den usikkerheten underkommunisert. Den like ille som det å være arbeidsledig, den der, klarer jeg dette? Hvis jeg endelig har fått jobb og ikke klarer den, så det en katastrofe for mange. Så tusen takk for en veldig spennende rapport. Tusen takk til Elin. Det ikke noen dårlig attest. Du har skrivet en gripende rapport om oppfølging av nyansatte. Så da vi spent på å høre hva Tian Søreig har å si om saken. Ja, takk for det. Jeg kanskje ikke grepet, da, det vil jeg være, men det en fin rapport. Da. Og det en del ting som jeg tenkte meg det kunne fortsette for å fortsette der hvor du var. Altså at det hadde vært morsomt om de hadde sett på et karriere, reflektert over karriereforløpet. Fordi her har de ansettelsen med dette intervjuet, så har de første 90 dagene hvor folk I limbo på en måte, og så har du et sted hvor du blir godt sosialisert inn I dette, kanskje oversosialisert, og så har du når du etter hvert skal ut. Altså jeg tenker meg at det mye her som interessant å følge på en måte, den forskjellige måter HR av all slags art endrer seg med I forhold til karriereforløpet. Og så det kanskje
noen komparative studier av viktige institusjoner i dette. Altså jeg har blitt slått av, men det preget av at jeg kommer fra forskningsverden, ikke sant? Men det finnes på andre arbeidsplasser også pauserommet sosiologi. Altså der hvor du må kjempe deg inn. Altså jeg tror jeg bare har sosial kompetanse til å komme gjennom tre pauserom etter det jeg utslutt, ikke sant? De forskjellige alle sammen. Du på audition hele tiden, ikke sant? Og det ganske sånn nervepirrende, og det sitter noen folk sånn som meg, som veldig veltalende, eller, ikke sant? Og som behersker hele rommet, ikke sant? Mens du sitter der og lurer på om du skal si noe, men du tør ikke helt det. Og da kan du være ganske voksen og ganske flink og ikke få det til. Men altså, og da nærmer du deg en sånn bok da, for jeg tenkte også det, fordi det veldig morsomt også å lese disse i sammenheng. Og den første hovedfunnet, det har jo flere vært inn på her, og Jon særlig da kanskje, den første her, om, det at arbeidsgivere, de har en tendens til å se på seg selv som særlig gode menneskekjennere. Jeg liker det ordet særlig gode, ikke sant? Og så slår jeg tilbake og tenker på det, men det ikke så rart, fordi jeg har jo ansatt folk og vært arbeidsgiver, og du har veldig lyst til å være særlig god da. Fordi du vet at du skal ta en beslutning som du ikke noensinne vil få tilstrekkelig beslutningsgrunnlag for å ta isometriske tester eller her. Så det noe med skjønn som jeg veldig opptatt av. Og vi må stole på skjønn selv om vi vet at det grunnleggende upålitelig. All forskning viser at skjønn ikke til å stole på. Ikke sant? Men vi... Jeg har en innbitt motstand mot å ansette et menneske jeg ikke har sett og snakket med. Selv om jeg vet at det spiller egentlig ingen rolle. Men jeg stoler ikke på at jeg vet det. Jeg må ha sett dette mennesket. Og det der kan vi prøve å komme rundt, og psykologene kan skrike og hyle om hvor usakelig vi men det vil alltid være der. Jeg tror ikke på noen som helst måte at vi vil gi opp den usakeligheten, fordi vi tør ikke på en måte å... Og så det liksom budet i den første om intervjuet her, som denne rapporten da, så det et utsang som slår meg igjen og som trumfer alle de andre som styrer, og resten tar vi etter hvert. Og det det du sier til den nyansatte som du vet har så mye som de ikke vet hva de skal gjøre, og du har ikke tid til å svare dem. Og da sier du, og resten tar vi etter hvert. Og resten, det ganske mye. Ja, det er en sånn... Og så det noe som klokt i det, og det alltid noe klokt i skjønn også. Det, psykologene kan si hva de vil, men ikke sant, det noe med at du kan aldri helt vite. Og da nærmer meg noe som jeg synes jeg savner i begge disse rapportene, og det bedre beskrivelser av arbeidsoppgaver og situering av dem og sånne ting. Altså, for jeg tror det store forskjeller her. Og jeg tenker meg at en del av disse moderne yrkene, som det flere av enn vi liker å tenke på, altså, da det å passe inn, det mer viktigere på en måte, eller minst like, eller kanskje ikke viktigere, for det viktig å passe til da, det må man jo. Men å passe inn, det det som avgjørende, at du håndterer denne kompleksiteten da. Og jeg innbiller meg at det en større kompleksitet i mange områder nå enn det har vært før, og det gjør at passe inn blir eksplisert da. Og i gamle dager, når jeg begynte med arbeidslivsforskning, så hadde vi et greit ord for å passe inn, det var trynefaktor, og det skulle vi ikke ha noe av. Nå trynefaktoren legitim. Fordi det hvordan du håndterer en kunde, og kanskje til med en spesifikk kunde, som er det viktige. Og det gjør at det en slags form for kompleksitet her, og så sier det noe da som jeg synes veldig interessant, og som for generelt, men som kan være fint å tenke på, nemlig at vi har en tendens til å ha tett oppfølging når oppgaven enkle, og så har vi en tendens til å ha en dårlig oppfølging når oppgaven komplekse. Og det en ganske overleid, selv om det generaliserer for mye, studie som heter Work Without Boundaries, av Alvin og en gjeng, de peker på en del ting som jeg tror viktig med mye av det nye arbeidslivet, nemlig at det høye, men vage krav. Og det ligger i passe inn, det jo en vag sak, det ikke sant, det alt det. Sånn at, og når du har høye og vage krav, da skjer det en slags estetisering, for jeg har så slått av hvordan
show og underholdningsbransjens institusjoner griper inn. Nå får du faen ta med forskningsprosjekter ved å pitche. Og pitche er noe som kommer fra filmindustrien, og det er å kunne fortelle ideen med den filmen du har tenkt å lage på 3 minutter. Og de øver noe jævlig for å få til det, for den pitchingen er deres søknad. Nå begynner snart forskningsrådet med pitching, og de har gjort det allerede. Grand Prix i forskning og sånne ting. Det tror jeg henger sammen med at når du får dette komplekse kraven, og det skal tydeliggjøres, så skjer det en estetisering. Sånn at det har skjedd en estetisering i disse kravene. Jeg privilegiert som jobber på Blindern, det det eneste stedet, arbeidsplassen jeg vet om, at du kan holde en forelesning, og du kan bli likt selv om du har gulpet på genseren din. Sånn, forelesningen bra, så kan det gulpe være på genseren din. Altså, det egentlig veldig fint. Det veldig fint, synes jeg. Jeg gulper ikke så mye på genseren min, men det skjer. Med alderen skjer det meget rart med en, ikke sant? Sånn at det litt viktig. Men altså, det ligger noe der. Og det, sånn at skjønn har blitt så kjempeviktig. Og vi trenger det, for vi trenger å tro på det. Og vi får behov for magi, da jo eldre jeg blir, jeg vender tilbake til antropologien på en måte, som er der jeg kommer fra. Men det som slår meg, med både og resten tar vi etter hvert, og dette å være en særlig god menneskekjenner, hvis du ser det fra arbeidsgivers side, ikke sant? Det, vi lager et system hvor telepati forutsettes. At vi forutsetter at de nye kan lese ut av situasjonen på en måte hva jeg mener. Og norsk kultur ikke noe bra på det, fordi vi ganske utydelige i forhold til autoritet. Vi sier sånne ting til liksom, kan du ikke gjøre dette? Vær så snill og gjør dette med en gang du har tid. Og hvis du sier det til en, la oss si en pakistaner, så betyr det at dette kan umulig haste. For hvis det hadde hastet, så hadde han sagt gjør det med en gang, for faen. Og ingen hadde blitt sure for det. Men i Norge blir du sur hvis du ikke har en følelse av når du får en ordre av at du har et valg som du vet at du ikke har. Sånn at du kan gå bort og så kan du hente deg et glass vann før du går og gjør det. Når du, folk kunne se på meg den gang jeg var leder, se på nakkehårene mine, at jeg ville ha det med en gang, selv om jeg sa når du har tid. Men for en utlending er dette veldig vanskelig å komme ut av. Sånn at det at vi på en måte er denne egaliteten som det snakkes så mye om, og som er både som si som sa, men vi har egalitære uttrykksformer, og de er finmaskete, og de er vanskelig å komme inn i. Det en sånn drawback vi har i forhold til integrasjon. Og vi blir klumsete når vi gir direkte ordre. Vi klarer ikke å gjøre det med eleganse. Vi klarer å hinte med eleganse, men vi klarer ikke å si gjør det for faen med eleganse. Og det en sånn gap der. Ja. Jeg kunne sagt mer om dette. Ja, jeg skal ikke gjøre det. Ja. Men kanskje hovedpoenget mitt da, det jeg savner litt bedre beskrivelser av oppgaver og situeringen av oppgavene på det, med bedre komparativ perspektiv på det. Det hadde vært kjempemorsomt om dere tenkte igjennom hva fasen i en karriere, og hvordan ser den ut, og se på hvordan kravene til telepati endres. Da. For jeg tror det kan være, jeg mener det alvorlig, altså hvor er det vi satser på telepatien? Og det klart, vi satser ikke på telepatien, med mindre vi kan se hverandre, på en måte såpass rasjonelle er vi, så vi blir så avhengige av tro at vi leser situasjonen, og da må vi ha en situasjon. Og så er det noe med tillit da, som ikke har noe med effektivitet å gjøre, tror jeg, eller sannhet å gjøre. Det har med tro å gjøre, og du klarer ikke å ha tillit til folk du ikke har sett. Skjønt, jeg ikke helt sikker på det. Jeg en sønn som programmerer, og han har tillit til folk i India som han aldri har truffet. Men det en ganske segmentert tillit da. Men den gjelder mer enn selve jobben. De klarer å kommunisere, metakommunisere såpass. Sånn at... Og så er det dette som kanskje kunne hjelpe deg med å teoretisere det. Hva betyr estetisering her? Altså, hvor mye vi er huka på at ting er pent, jamfør gulpinga på grensa. Altså at det skal på en eller annen måte være krav, hva er pent da? Og pent er en pussig blanding av estetikk og moral, som er sammenfiltret på en måte vi ikke klarer å rote helt fra hverandre. Ja,
det 10 minutter, var det ikke det? Ja. Da kan vi kjenne det ut. Tusen takk, Tian, også for å bringe inn nettopp mangfoldsperspektivet, som jo har vært gjennomgående I begge I prosjektene. Da har vi vår siste kommentator. Vær så god, Mathilde. Takk for det. Jeg vil først og fremst si takk for å bli spurt om å komme. Det har vært veldig interessant lesing I rapporten. Mitt perspektiv kommer jo fra Jobbex karrieresenter for ungdom. Kort fortalt, vi driver gratis jobbsøkekurs for ungdom mellom 16 og 26 år. Vårt mål å være der det øyeblikket de ønsker å få seg en jobb. Gjennomsnittsalderen rundt 18 år, ofte få sin første deltidsjobb ved siden av skolen eller sommerjobb. Og ca. 90% av de som kommer til oss har minoritetsbakgrunn. Vi pleier å si at man ikke født jobbsøker. Det altså noe som man må lære seg på et eller annet vis. Og jeg tenker at det det samme med sin første jobb, eller når man kommer I en som nyansatt. Det mye læring, mye tilpassning, uansett hvilken alder du I, og mange ting som ligger der som ikke sies høyt. Og norsk jobbkultur jo ikke bare fremmed hvis man kommer fra et annet land, men det også en ny ting hvis man kommer rett fra skolen som ungdom. Alle må lære seg det en eller gang, men for noen så faller det lettere enn andre. Og nå ikke ungdom spesielt et tema I denne rapporten, men jeg har sett at det en del paralleller med problemstillingene, minoriteter og ungdom, som innenfor det feltet som vi I Jobbex jobber med. Og jeg kommer tilbake til det med ungdom litt senere. Dette med mangfold blir problematisert eller diskutert I rapporten rundt dette med en minimalistisk versus en litt mer ambisiøs måte å se på mangfold på, som jeg synes greit å bare ha I bakhodet når man snakker om mangfold. Noen arbeidsgivere som sier, ja, vi har jo folk fra alle verdens deler her, og ta utgangspunkt I at da skal alle behandles helt likt, men det veldig sånn, ja, jeg fargeblind. Men det ingen som fargeblinde, det jo en medisinsk tilstand. Alle andre ser farger, og det betyr at man behandler folk litt forskjellig, og det å se at man fargeblind betyr også at man implicit har en litt sånn tilbakeholdende holdning til det med mangfold, I stedet for å ta en aktiv part, en mer ambisiøs forståelse av mangfold, som handler om at man faktisk anerkjenner og tar bruk I det mangfoldet som man har på arbeidsplassen. I år så ble det gitt ut en McKinsey-report som heter Diversity Matters, som viser at mangfold I bedriftene faktisk lønner seg. Altså de tjener mer penger. Så det lønner seg altså ikke bare for samfunnet, og at flere med innvandrerbakgrunn I jobb. Det lønner seg også for bedriftene. Og derfor, det jeg vil tilbake til at arbeidsgiverne må skjønne at det å ha en mer ambisiøs syn på mangfold, faktisk vil ha en positiv ringvirkning for bedriften eller virksomheten. Så, minoritetsperspektivet I rapporten. Slik jeg ser det, så jeg litt enig med Eli Ørgasæter. Altså, de to kapitlene som handler om passe inn og passe til, så synes jeg at problemstillingene I kapittel 6 om minoritetsperspektivet egentlig de samme utfordringene. Bare at folk med minoritetsbakgrunn ofte kan møte flere av disse samtidig, og at de blir litt større. Og noen ganger så setter vi også andre ord på det samme problemet, når det handler om igjen med minoritetsbakgrunn. Eksempel 1, språk. Vi bruker litt andre ord om problemet, fordi språk, ja, norsk kjempeviktig for å lykkes I arbeidslivet. Men man kommer jo også frem til da at det ofte så handler ikke om språk, det handler om kommunikasjon. Det handler om hvordan vi snakker sammen, hvordan vi har en interaksjon. Og det jo et problem som også tas opp generelt som en vanskelig ting når man har med en nyansatt å gjøre. Så ja, dette med fargekoder og sånn, veldig spennende tenkning. Men det kanskje ikke språket som problemet alltid, men at kommunikasjon handler om noe annet enn ordene. Eksempel nummer 2, dette med den norske lederstilen.
Og det her vil jeg si kanskje at problemet kan bli større enn for minoriteter. Altså, det her er usikkerheten som skapes ved den nordiske egalitære lederkulturen, der vi ser på arbeidstakeren som en autonom karakter, og man skal skape sin egen arbeidsplass og kaste side, og vi tar resten senere. Det et problem som alle nyansatte i denne rapporten nevner som en veldig utfordrende ting. Men for noen med minoritetsbakgrunn i denne rapporten nevner at det for dem heller tolkes som at lederen uklar, og at de har en klarere forventning til ledelsen. Men det bunner jo i samme problemet. Dette bunner jo i at du må være bevisst din rolle som leder, og bevisst din kommunikasjon, særlig opp mot de nyansatte. En ting som overrasket meg litt i rapporten var jo dette med hvor viktig faktisk nærmeste leder altså hvor viktig forholdet til nærmeste leder Jeg kunne kanskje sett for meg at det å finne bare en kollega du kan snakke med kan være vel så godt, men det var flere ting i rapporten som underbygde det her med at det å bli sett av nærmeste leder såpass viktig, og det paradoksalt nok, da ser man jo litt bort ifra denne her uklare lederen igjen. Fordi man tillegger lederen faktisk en del egenskaper, selv om man norsk, selv om man har en liksom flat struktur på arbeidsplassen. Og litt parallellen her, tilbake til dette med ungdom, ikke sant? Man kommer fra en bakgrunn hvor man på skolen, man får rett frem beskjed, gjør den oppgaven, lever her, og så får du rett frem tilbakemeldinger. Du får en karakter, og du får kommentarer, og så skal man da inn i arbeidslivet. Og så skal man lære seg hvordan man håndterer det, at man ikke får vite hvordan en oppgave har blitt gjort, og så videre. Og jeg tenker at dette er lederens ansvar. Og det med mangfold og ledelse da, ikke sant? Fordi de usikre på hvordan man skal håndtere mangfold, hva kan man spørre om, og JobbX pleier å si at man kan spørre om alt, så lenge man gjør det på riktig måte. Og det rart at kommunikasjonen går litt galt når det mellom meg og arbeidstakeren ligger en haug med spørsmål? Kan jeg ta på han i hånda når han mann? Hva slags mat spiser han? Og så videre. Når disse tingene svirrer opp i hodet, så blir man usikker selvfølgelig. Så det å bare være trygg på at faktisk det lov å spørre, bare man gjør det på en respektfull og god måte, så kan man få skifla bort alle de der tingene, og bli en klarere, mer selvsikker leder. Og først da kan man få opp øynene for merverdien av dette med en mangfoldig arbeidsstyrke. Dette å få hva kan denne nyansatte gi mer inntil bedriften. Helt til sist, behov for å bli sett. Utrolig viktig, helst av sjefen. Og jeg sitter igjen med noen spørsmål da, selvfølgelig. For eksempel, det jo ikke noe skille i rapporten mellom bakgrunnen, mellom minoritetene. Dere tar opp at det er jo en kompleks gruppe når det gjelder bakgrunn, landbakgrunn, men jeg ville vært interessert i å se hva finner vi når vi møter ungdom som født, eller arbeidstakere som født, oppvokst og har arbeidsfaring i Norge. Opplever de også ekstra hindringer i det norske arbeidslivet? Selv om de født og oppvokst her. Sånn at en sammenligning mellom mennesker som har arbeidserfaring og utdanning fra et annet sted og der. Og så hvordan dette påvirker nyansatt-tiden, så det jo veldig lite om diskriminering som dere kanskje så litt mer på i forrige rapport. Kanskje vanskeligere å avdekke. Men ja, det det jeg tenkte å si til å begynne med. Takk. Tusen takk. Da har vi 10 minutter til en veldig kort paneldebatt. Så da vil jeg be forfatterne og kommentatorene å komme opp hit. Og jeg har jo lyst til å begynne med å be forfatterne om å kommentere på det som nå har kommet opp. Ikke minst så hadde det jo vært morsomt å høre hva dere tenker om betydningen av dette med situering som Tian tar opp, og som vel veldig nært beslektet med maktrelasjoner på arbeidsplassen. Så dere var jo inne på dette med at de som ikke har fast jobb har en litt annen type behov for bekreftelse og har andre
kanskje engsteligere for å spørre om ting og framstå som uinformerte enn andre? Ja, jeg kan jo starte. Det var mange gode kommentarer. Det jeg tenkte litt på når dere snakket var jo nettopp det at vi ser jo at de nyansatte opplever at de har en frihet. Men likevel da, selv om de antar at de kan gjøre litt som de vil, så tror de også at det en fasit der ute et eller annet sted som bare ingen har fortalt dem ennå, som litt inne på den telepati-tingen du snakker om. Og når vi så jo på nyansatte som gikk inn i ulike typer av stillinger, og litt som Tian snakket om, det at de veldig kontrollerte arbeidsoppgavene som var konkrete, der får man mye oppfølging, men i de mer autonome stillingene, hvor kanskje arbeidsoppgavene enda mer komplekse, så trekker arbeidsgiver seg litt tilbake, og du skal også finne ut av dem. Så i de autonome stillingene, hvor man har litt frihet, der det også mer usikkerhet, da. Jeg har lyst til å skyte inn det skille som nok ganske viktig, jo der hvor arbeidsgiverne ønsker å finne fram til den ene som kan gjøre en forskjell. Altså den ene som skiller seg ut veldig positivt, og det egentlig, man maksimerer å gjøre den jobben, kontra den andre ansettelseslogikken, som jeg vil unngå feilansettelser. Det egentlig bare et tap. Jeg ønsker bare at de skal nettopp da passe inn. Fordi det de for mye borte, det for mye kostnader ved å ta det inn, og det handler jo selvsagt om hva slags type jobb de har, hvilket nivå de men det handler nettopp om den situeringen som gjør at hele logikken veldig, veldig, veldig forskjellig. Men det klart, utviklingen av at vi har et kompetansesamfunn, et kompetansearbeidsliv, gjør jo at veldig mange arbeidstakere i dag kan mer enn den arbeidslederen de har på det konkrete tema. Så det jo ikke så lett å være leder heller, så det gjør jo også at denne oversettelsejobben ganske komplisert. Mathilde, du sa at dette et lederansvar, og det jo lett å si. Men hva gjør man da hvis lederen ikke tar det ansvaret? Altså, hvilke muligheter har man egentlig til å påvirke ledere til å ta et større ansvar for å følge opp de nyansatte? Ja, jeg tenkte jo litt på å understreke det ekstra på grunn av de uttalelsene som kom fra noen av de arbeidsgiverne i rapporten, som var veldig sånn, ja, men det utfordrende med innvandrere fordi at de ikke skjønner norsk arbeidsliv, og noen burde lært dem det. Og da tenker jeg, det jo arbeidsgiverens ansvar. Så det litt sånn her, bare legge litt ansvaret der det hører hjemme. Fordi at jeg føler ikke at det skal være noe eget kurs i Norge, hos NAV eller noen andre om sånn her, kom tidsnok på jobb og sånne ting. Altså, det blir litt, det litt learning by doing. Hvem som skal gjøre det hvis ikke lederen tar ansvar? Veldig godt spørsmål. Jeg tror det tap for virksomhetene, hvis lederen ikke gjør det ansvaret. Selvfølgelig, den ansatte har selvfølgelig ansvar for å gjøre en god jobb, og stille spørsmål, og så videre. Og vi pleier også å si det til de ungdommene som kommer til oss, at det kjempeviktig at du gjør jobben og følger plikter og rettigheter i arbeidslivet, eller så får du ikke noen god referanse. Men jeg tror at man kunne fått ut mye mer da, fra ansatte, hvis man legger litt mer vekt på det som leder. Eller? Ja, men altså, dette har jo HR-fag egentlig holdt på med alle år, å si at ledere må følge opp bedre, og det jo liksom, ja, det noe alle enige om, men jeg tror at mellomlederrollen blir mer og mer presset på tid. Jeg har ikke sett noe liksom undersøkelse på det, men det inntrykket mitt at mellomlederjobben så skvisa på tid, og at derfor det jo også så utrolig viktig den der å rekruttere der hvor du føler personkjemien i orden, sånn at du tør å si fram ting. At du tør, og det jeg tenkte på dette med at vi redd for folk med minoritetsbakgrunn, det skulle jeg gjerne sett mer at dere som jo har vist evne til musikalitet og evne til å gå litt inn i hodene på folk, forsket mer på det. For jeg tror jo at det veldig mye usikkerhet rundt hva kan jeg si, hvordan kan jeg si det. Og jeg kan bare kjenne på det selv når jeg underviser, og jeg ser liksom
tre stykker med minoritetsbakgrunn der oppe I hjørnet, og så en gjeng med etnisk norske elever, og jeg går frem og tilbake og jøgler og kjefter og liksom oppfører meg sånn som jeg pleier å gjøre, og I det de ler, så blir jeg så glad at jeg nesten går hjem og kjøper en flaske vin og feirer. Og det handler jo om den usikkerheten, at man veldig redd for å gjøre noe galt, og humor liksom, nå ser jeg på deg, men det jo dere som har sagt det, unnskyld, humor den der bekreftelsen på at vi virker sammen. Dette funker. Så dette synes jeg veldig spennende stoff, for jeg tror det gjelder så veldig mange av oss. Du vil gjerne kommentere på det, Jon. Det bare kort et sitat vi hadde om mangfold som ble lest opp. Det som var veldig slående I akkurat den prosessen var jo at da var det den ansatte som skulle jobbe med den som ble rekruttert, og deres leder. Og den som da ble valgt, som var helt identisk, det vedkommende skjønte var jo at jeg måtte ikke forføre lederen, jeg måtte forføre den jeg skulle jobbe med. Og da så vi lederen bare trekke seg tilbake igjen, og så deilig, de kom til å fungere perfekt sammen, jeg slipper så mye å gjøre. Og det var jo typisk da en mellomleder. Ellers så må vi bare også si, jeg tror jeg veldig enig akkurat det med minoritetsperspektivet, da vi satt opp og skulle gjøre foilene her, så ble det jo nettopp at nei, vi tar de sammen, vi tar det ikke som et eget punkt. Samtidig som litt vår tanke rundt minoritetsperspektivet jo at det veldig mye av de samme problemstillingene, men minoritetsperspektivet interessant av to grunner. Det ene jo at det en substansielt sett stor gruppe på, I arbeidslivet, og ikke minst alt for mange utenfor, som gjør det interessant I seg selv. Men det andre at det et metodisk poeng ved at det samme problemstilling, men de tydeliggjør det litt mer enn det ofte som blir situasjonen for majoritetsnormen. Enten kommunikasjon eller det kultur. Sånn at det et substansielt og et metodisk poeng som litt forskjellig. Tian? Litt annen vei tilbake til noe som vi satt og begynner med. Jeg tror da at vi forlanger for mye av ledelse. Altså, det skal hjelpe mot alt fra schizofreni til kriser. Altså, og det har noe med en reell perspektiv på hva ledelse Som leder har du et slags totalansvar. Så det riktig å bry seg om å koke kaffe, og det riktig å ta strategiske beslutninger. Det blander seg, derfor kan ledelse som virkemiddel tilsynelatende settes inn overalt. Men god ledelse avhengig av gode betingelser for ledelse. Og så tror jeg også, siden humor var oppe her, som jeg også tror veldig viktig, fordi humor alltid tvetydig. Humor har bunn, ikke sant? Og våre teorier om ledelse, de dyrker for mye ideen om at dette skal komme ut I en eller annen slags harmonisk greie. Altså, det veldig harmoniserende. Altså min sånn ubehag med mye ledelseslitteratur at det harmoniserer. Og det kan du ikke få til, ikke sant? Altså, og det I den forstand det magisk. Det noe som mer innrettet egentlig på å gjøre noe med aktørenes usikkerhet enn å gjøre noe med aktørenes evne til å løse problemer. Fordi aktørenes opplevelse av usikkerhet, den mer fundamental enn problemene, stort sett I de fleste situasjoner. Det alltid viktigere å gjøre noe med din egen usikkerhet enn å gjøre noe med greier som foregår rundt deg. Det kanskje litt som krass sagt, men det et eller annet der. Og derfor så blir disse lederoppskriftene, de blir gale, selv om de riktige, og selv om det mye rart I dem som man kan lære av. Flyplasslitteratur om ledelse, jeg leser en her, for jeg synes det utvider repertoaret. Men det har denne harmoniserende tingen, og det en det sedativ, da det valium for makta. Men det jo en fantastisk idé til en ny flyplassbok. Nå ble jeg veldig engasjert. Humor, fordi det tar vare på en måte det usikre, tvetydigheten, maktkampene. Du pirker borti deg, og så lever vi. Så det, jeg synes det du sa nå, jeg prøvde å stenografere, men jeg fikk det ikke til. Men jeg tror du bare inne på noe veldig riktig. For det jo noe med denne ledelseslitteraturen som blir veldig rart. Da får Mathilde siste ord, for vi skal avslutte når klokka kvart på. Jeg tror ikke det så komplisert.
altså det mitt poeng var at man undervurderer kanskje hvor viktig lederen fordi at man har en egalitær liksom, tanke, men alle ønsker å bli sett av lederen sin, men det å bli sett behøver ikke nødvendigvis å ha medarbeidersamtaler en gang I uka. Det å, at man bare bevisst på å se folk I øya, og fjerne den usikkerheten sånn som du snakket om, sånn at det ikke blir noe sånn usikkert filter mellom I kommunikasjonen. Og så si hei, og god morgen, og så sette av litt tid nå og da. Og så alle forskjellige, altså jeg ikke ekspert på dette her, det dere to. Men ja, jeg tror det jeg tar fra hjem egentlig at man bare, ja, blir kvitt sine usikkerheter, sånn som du sier. Så har mye gjort. Da blir det siste ord. Tusen takk til panelet, tusen takk til forskerne, og takk for oppmøtet, og ha en fortsatt fin dag videre.